Turnédagene er lange og tøffe for guttene i DDE, og aller tøffest er dagene for frontfigur Bjarne. For å spare penger har gutta valgt å rigge scenen selv. Men hver dag trekkes en heldig vinner som får fri til å sove litt ekstra. Litt slitne. Litt slitne i halsen, har fått influensa og ble litt sent i går. Så, men det var jo fullt hus, og det var en bra konsert. Så men jeg ble litt forbannet når jeg våkna på morgenen i dag, for det var jo tomt for appetittsild på frokosten på hotellet. Du får stå opp tidligere om morgenen, da. Altså, vi har jo diskutert det før. I dag så var det deres jobb, sant? Å pakke sammen utstyret før vi reiste videre. Vi trakk jo lodd om hvem som skulle få sove, og det var jo jeg som vant, ikke sant? Vi måtte jo trekke lodd 4 ganger, da. Det må jo nesten være sant at vokalisten som bruker stemma, ikke sant, må få lov til å trekke så mange ganger han vil. Ellers så kan det jo bare bli helt tilfeldig, ikke sant? Og det er jo tilfeldig. Ja, ja, det var vel tilfeldig at det var mer sild igjen nå. Ja, men... Det er så typisk, ikke sant? Det går jo på rundgang i bandet, da. Nå er det Frode Viken, da. Men Frode... Og... jeg vet, Frode, ja. Jeg vet det var du som spiste opp appetittsilda. Du vet jeg må ha den om morgenen. Likevel... Så spiste du den opp, ikke sant? Det er jo ikke noe normal oppførsel, det. Slapp av nå, da. Så her har du litt sild igjen, ikke sant? Surpes, altså. Har du holdt på silda uten å si til meg? Så har du sagt noe typisk, altså. En gjeng tenker på seg selv. Og det er noen ganger du da spør deg liksom om det er vitsig å ha bandet med seg, altså. Turnélivet ruller videre. Men vil Bjarne gjøre alvor av truslene med å oppløse DDE? Bare landeveien og E6 kan gi svar. Rai, rai.